Bente pynte bruden. Er det ikke blitt nydelig? Det er flott. Flott kjole, Bente. Ja, kjolen. Du er jammen god til å pynte. Den var fin. Alle tiders. Ja, det var ferdig nå. Nå er det ferdig. Ja, nå er det ferdig nå, for det var jo prosjekt og alt i år. Veldig bra. Det var moro, bare for det var ganske fint.